2021 er vi ikke det? Det startet litt rått. Det fortsatt korona. Det jeg gjorde jo helt elendig, og hjerteproblemer, og alt var bare dritt, ikke sant? Men det går oppover. Jeg tenker, nå vi liksom på oppe og surfer på bølgen. Så det gjelder bare å surfe videre. Fordi det gikk jo veldig bra i VM. Mega opptur. Og som om ikke det var nok, da, så har vi en nyhet å komme med. Og det at vi har kjøpt hus. Hus som i H-U-S. Som i voksenpoeng, liksom. Så, eller vi kjøpte jo egentlig i november. Men vi har liksom ikke sagt det til så mange, da. Fordi det var liksom ikke et fokus jeg ville ha, da, sånn inn i sesong. Men nå det liksom, nå blir det vår. Nå det opppussing på G, fullt trøkk. Og grunnen til at vi nevner det jo fordi... Ok, her det litt knuper. Pass på bilen min her. Vi tenkte å ha dere med på opppussingen. For det blir jo show, ikke sant? Altså, jeg kan ingenting om oppussing. Men jeg tenker, så lenge man har flinke folk rundt seg, så ikke det noe problem. Det i hvert fall min hypotese, da. Så får man se om det stemmer eller ikke. Skal vi parkere her? Ja. Men først, da. Aller først, før opppussing og andre sånne viktige ting, så skal jeg gå klassisk intervall. For første gang på to år. Siden julen 2018. Ja. Det gikk jo ikke så bra. Nei, det gikk ganske dårlig sist, men det var fordi du gikk fra meg. Så vi vet alle hva som på en måte kan ødelegge intervallen, det hvis du går fra meg. Så jeg tenker, du bærer sekken, du bærer drikkebeltet, og holder deg bak, da. Ja, det var jo kamp i to dager etterpå. Ja, det var ganske dårlig stemning, faktisk. Men det mye bedre om du kommer med litt sånn teknikktips og coach, da, ja, enn at vi skal konkurrere, for det ikke noe hyggelig. Så, først klassisk intervall, så opppussing av hus. Voksenboy. Hvordan det å gå klassiker? Altså, merker jo mot slutten at man blir litt varmere, og jeg ikke litt dårlig teknisk. Da faller man litt igjennom, men bortsett fra det, sykt gøy. Tiden gikk skikkelig bort, liksom. Mye fortere enn hvis jeg går skate. Så jeg tenker, variasjon var bra. 3 miler. Det 3 miler. Neste. Men jeg tror liksom ikke jeg kan gå så mye fortere heller, uten at jeg bare får monstersyre. Jeg tror ikke jeg har noe I4, liksom. Det enten I3 eller syre. Men 3 miler, da går man jo terskel, da. Gjør man ikke det, da? Jeg i hvert fall gjør det, da. Nå er coach fornøyd. Jeg kjempefornøyd. Det var mye bedre stemning da du gikk bak, enn hvis du går fra meg. Nå var det hyggelig. Ja, det var bra. Det veldig bra. Tele. Du har tele. Ja, ja. Klassisk tips. Det staketips. Staketips, ja, det trenger jeg. Ja, ja, ja. Nå ser jeg deg, da. Det litt for monotont på min del, ass. Trenger noe skyting og noe freeskate, liksom. Khalifa put the weed in the chain. So what we smoke weed. I want to get just having fun. We don't care who sees. So what we go out. That's how it's supposed to be. Living young and wild and free. So relatable. Thank you.
sangen fra trening. Tenk om man husket alt I livet så godt som man husker sangtekster. Da hadde jeg vært et genius, ass. Hva du skal nå, Inge? Nå skal jeg på trening, kombe, skate, men ikke bare sånn kjedelig rolig kom. Kjøre litt sånn noen, ikke drag, men litt sånn flyt uten staver. Litt flyt med staver, men fokus på overkroppen. Og så litt sånn hurtighetsstigningsdrag til slutt, hvor jeg på en måte prøver å koble sammen overkroppen og underkroppen. Det ganske gøy økt, synes jeg. Underkroppen? Beina. Det liksom kunsten da. Koble sammen overkroppen og underkroppen, få det til å stemme samtidig. Det liksom essensen med ski. Det bare at det ikke alltid så lett å få til. Og skyte litt da. Med Patrick. Tidbilær, eller? Det vet jeg ikke. Jeg ser ikke bilen hennes, men nå jo vi 2 minutter før tida. Så det kan jo fort. Hvem av dem der? Du vet, jeg jo alltid tidlig ute. Det jo det mellomnavnet mitt. Ingrid, tidlig ute, ta den andre hål. Veldig bra. Jeg har trøkk på stavet her. Hva er det som skjer? Det trøkk. Alle de store. Siste terjen. Jeg blir litt starstruck. Det skjønner jeg, ass. Nei, jeg har tatt ut av gultrøya. Ja. Eneste gultrøya vår. Vetle. Takk med gultrøya vi. Hva skjer med Kirils blå tema her? Teste OL-dressen. Innovativt, sant? Hva det på forskudd? Skimote? Skimote, ja. Anne Lindmå, det kommer med. Nå stiger vi seg til slutt, da. Sånn opp rundt, men nå kommer ladekloss, men din lading, takk, takk, og rett på igjen, så du klar for avtrekken. Nei, jeg var på se. Ok, huset vårt da. Se der. Det et lite tak. Et steinkast. Eller kanskje ikke et stein. Så går jeg ikke til å kaste, faktisk. Men nesten et steinkast herfra. 5 minutter på ski. Hvis man bare setter ut for å være midtbakken, hoppkanten, så kan man nesten hoppe hjem. Jarl Riber kan i hvert fall det. Til oss. Det var hyggelig, altså. Få hjelp på besøk. Rett inn i stua. Ja, altså når World Cupen endelig kommer tilbake til Kollen, så føler jeg at vi kan si på ordentlig at vi på hjemmebane. Skikkelig hjemmebane. Hva det vi ser bak da? Oslo. Favorittbyen min. Helt objektivt sett. Fin dag, ass. Ja. Så synd på alle utlendingene som ikke får komme hit og gå World Cup. Være her. For det den fineste arenaen.
kvalifisert dronesjåfør. Det jobbes. Skal vi kjøre den ned igjen nå? Ja. Eller fram? Jeg tror jeg ja, er litt redd for ledningen. Ja, vi kan ta den ned. Åh, ok. Nå kommer den jo i hodet mitt da. Hæ? Jeg hører ikke. Der ja. Full kontroll. Der ja. Hvor sertifisert er jeg nå liksom? 100%. Ok, drone pilot. Hva er det du har bedrevet? Nei, usertifisert dronesjåfør. Snart sertifisert, vil jeg si, med hjelp fra deg da. Litt hjelp. Så mye hjelp, bare. Men, nå, som dere ser, vi er i huset. Kjørt dronen. Boom! Landet. Her er vi. Her skal vi flytte inn. Tenkte å ta dere med inn. Se utgangspunktet. Velger, siden jeg er usertifisert dronesjåfør, ikke kjøre dronen inn og inne. Jeg tenker, det er mye som skal rives inn i huset, men vi begynner ikke nå. Vi begynner ikke med å rive det med den dronen. Så, skal vi gå inn. Skal vi vise utgangspunktet. Bli med meg! Denne vei. Her har vi tegningene av badet. Dette badet her har jo vært en liten utfordring. For det er jo to rom. Og vi var ikke så gira på to rom, for det er jo upraktisk. Skal du inn i dusjen, så må du tisse først. Så må du ut av badet, inn på doen, tilbake, ikke sant? Hvem vil det? Ikke vi. Så, her har vi fått hjelp da, til å tegne et nytt bad. Og da er tanken til Linda, vår gode hjelper, er at denne her, her skal bli en vegg. Og så skal det bli en vegg her, så det blir et gigabad. Og så skal vel døren være inn her, sånn. Men først, så må vi vise utgangspunktet. Så, velkommen til Luksus anno 1987, da det tror jeg blir. Her, ikke sant? Her har man jo godt for det. Badekar. En sexy liten dusj med noen dusjføring som har forsvunnet. Og noen skap, da. Men jeg tenker, hadde vi bare flyttet her nå, så hadde vi tenkt sånn at det her går jo helt fint, liksom. Det er ikke noe problem det her, vi har ikke jålet det heller. Så tanken er liksom at vi må bare gjøre noe med en gang før vi flytter inn, hvis ikke så hadde vi bare lett bodd oss inn. Men det kommer til å bli så lekkert. Vi skal ha badekar her, fordi du, bak kamera, sitat Trygve, jeg elsker bade. Jeg digger å bade. Ja, så da ble det badekar. Jeg var ikke så vanskelig å overbevise, så jeg hadde litt lyst på det selv. Og jeg tenkte sånn, hvis man først har plass til et badekar, kjør badekar liksom. Her blir det do. Tenker en sånn vegghengt snasen sak. Og så går vi jo for dobbelt vask, ikke sant? His, hers. Her skal det jo være fortsetning av badet. Og det blir jo noe så jålete som en egen sånn dusjavdeling. Og så skal det bygges inn en liten sånn dusjnisje her på en måte, som bare sjampo, balsam, kroppskrubb, ikke sant? Alt man trenger inn der. Plass til en trekrakk her, ja, faktisk. Ja, det er ikke tegnet inn faktisk. Det er den på noen andre bilder, for der skal det være en liten trekrakk. Fordi, tenker, kanskje må man sitte og dusje etter en hard økt, hvis man er skikkelig sliten. Så tenker jeg, sitte på en krakk og dusje. Ja, det blir bra. Vil du se på flisen også? Vi burde jo egentlig tatt en avstemning. Sånn Instagram-avstemning, liksom. Sånn denne eller denne. Men avgjørelsen har blitt tatt. Den ble tatt under VM, så jeg tenker, hadde gode vibes i VM, så det blir bra. Og det blir altså den lyse. Det er jo veldig inn nå, med liksom sånn mørkt og svart og liksom sånne ting. Men for en som blir værsjuk da,
Nei. Så tenker jeg, lys blir man aldri på en måte lei av. Det aldri sånn her at liksom, åh, her var det veldig lyst, og lys depressivt. Sånn det ikke. Lys, jeg blir positivt. Jeg blir godt humør av sol, godt humør av lyse ting. Så tenker jeg, den der blir veldig bra. Den litt... den lys. Nei, den sånn sand, men litt grålig på en måte. Det som fordelen med denne her da, jo at den skjuler ganske mye skitt. Men siden vi skal flytte til hus og på en måte nytt og bedre liv og så videre, så skal jeg også være flinkere med støvsukeren. Nytt og bedre liv, det var store ord. Ja, angrer på at jeg sa det. Klipp bort. Nei, men ok, jeg jinxer litt da. Men jeg tenker, jeg skal støvsuke mer i mitt nye og bedre liv. Siden det liksom et hus som ligger ganske nærme skogen og vi liker naturen og alt sånn, så blir det noen tredetaljer og litt sånn, måtte, details da. Sånn som den trekrakken, for å på en måte få naturen med inn da. Det skal jo ikke være for på en måte jålete, eller for liksom moderne heller. Helt passe. Blir det bra? Tidløst. Ja, jeg tror det blir bra. Hva kan du håndtle det? Det må vi ha.